Hei folkens, Jens Erik fra Gamer.no her med en aldri så liten titt på Pillars of Eternity, det nyeste storslåtte PC-rollespillet fra Obsidian og ikke minst Paradox Interactive, som har blitt et faktum etter en ganske så vellykket og storslått Kickstarter-kampanje for en liten tid tilbake. Spillet kommer ut den 26. mars, hvis jeg ikke tar helt feil, men... Heldig spilljournalist som jeg er, har jeg da fått tilgang på en tidlig utgave av spillet. Jeg skal ikke avsløre så alt for mye om historie og alt mulig sånne ting, men skal gå litt gjennom hvordan man spiller og litt kampsystem og ja, dialog og litt sånne ting. Det jeg kan si er at jeg er cirka, på dette tidspunktet som dere ser på skjermen, er jeg cirka 3-4 timer inn i spillet og begynte å klare å rekruttere meg en grei mengde med følgere, som dere kan se. Her har dere min spillefigur. Jeg valgte å gå for en ranger, en helt vanlig person, som faktisk, det ser ut til at jeg har nok erfaringspoeng til å levele opp. Og for de som er vant med PC-rollespill, eller altså Dungeons & Dragons og Pen & Paper-spill, så er det jo veldig mye her som er likt for de aller fleste. Might, Constitution, Dexterity, Perception, Intelligence og selvfølgelig skal vi se, og selvfølgelig Resolve, det er noe nytt da. Og skal vi se, da kan jeg hoppe litt inn i dette her da. Sånn ser det ut når du skal levele opp figuren din. Skal vi se, fordi jeg er en ranger, putter jeg en del i survival, litt grann i athletics og litt i stealth. Survival er det som gjør at du kan slåss lengre, være våken lengre, rett og slett. Athletics er det som gjør at du kan være våken lengre. Selvfølgelig survival har å si for ja, blant annet samtaler og det du putter i deg. Så da tenker jeg kanskje jeg gir meg selv litt athletics og litt mer survival. Så må jeg trykke next. Du velger deg et talent. Da velger jeg et talent som hjelper min companion, altså en bjørn jeg har hatt med meg siden starten. Fordi jeg er en ranger, så har jeg med meg denne bjørnen, som jeg har valgt å kalle Brynna, etter mitt lille forslag på å spille World of Warcraft. Jeg har fått med meg en magiker som heter Aeloth. Han har et par spells som jeg kan bruke, og litt andre ting fra trolldomsboka si. Jeg møtte en cleric på veien som heter Durance, som som jeg tror er klin gæren. Og nylig så har jeg møtt Kana, eller Kana, som er en såkalt chanter. Det vil si at han går inn i kamp, messer en sang, eller synger noe for seg selv, og det gjør at han kan utvikle, få buffs og debuffs da, på medhjelperne sine. Så da skal vi inn her i området som heter Cade Nua. Der ja, var vi faktisk inne i en slåsskamp allerede. Spillet kommer automatisk med en sånn autopausefunksjon. Det vil si at her i settingen så kan du da bestemme når spillet skal gå inn i auto, altså når spillet skal trykke på pause, sånn at du kan bruke tid til å bestemme deg for hva du skal gjøre. Fordi kampsystemet fungerer litt som ja, veldig mange andre PC-rollespill av denne typen, ved at du gir dem kommandoer, og du ser på dem, du ser figurene dine følge disse kommandoene, og du kan mikrostyre så mye du vil, rett og slett. Og siden jeg da så en fiende, så har den trykket på autopause med en gang, sånn at jeg da kan velge, ok, alle dere som jeg har valgt skal angripe den tingen, men du, Valeria, min ranger, skal bruke et wounding shot på denne tingen, og forhåpentligvis gjøre litt ekstra skade. Og så trykker jeg space, og da bare fortsetter. Og der kom det flere fiender, selvfølgelig, fordi ingenting skal være lett i dataspillens verden. Så lar jeg dette her gå litt grann, og så velger jeg at Valeria skal angripe denne skyggen, og du kan når som helst trykke pause når du vil. Magikeren min skal få lov til å bruke disse flammehendene. Jeg må passe på at jeg ikke treffer disse andre ledsagerne mine. Og så skal vi se om det hjelper da. Det gjorde det faktisk. Da gjorde vi kort vei der. Ikke noe lik her selvfølgelig. Hvis du synes det gikk litt tregt, så er det fordi det var en sånn slow mode som var aktivert,
som gjør at ting beveger seg saktere. Det finnes også en fast mode, hvor man kan gjøre at ting går fortere. Har du spilt denne type spill før, så vet du strengt alt hva du går til. Det er veldig mye, ja. Klikking rundt, utforsking av miljøer og områder. Liksom bare komme deg fra sted til sted med da en quest log, en journal, som du ser her da. Med da dette hovedoppdraget mitt, som er at jeg skal til dette Kaidnua, som er der jeg er nå. Der skal jeg inn i et keep. Her ble det enda en fiende. Da tror jeg kanskje jeg først leveler opp Aloth. Fordi han en mage, så trenger han mye lore, sånn at han kan kaste spells. Han kan også ha litt grann athletics, fordi det gjør at han da klarer seg bedre i kamp. Så jeg tror kanskje jeg gjør sånn, rett og slett. Litt ekstra lore der. Og så kan jeg velge en spell som han skal få lov til å bruke. Tror jeg gir han denne Ghost Blades. Og da også, skal vi se, Penetrating Blast, tenker jeg. Done. Da er det bare tilbake til alt sammen. Skal vi se da. Du, bjørnen, skal få lov til å angripe der, ja. Valeria, Wounding Shot igjen. Tenker at du, presten min, skal få lov til å bruke den her. Sånn. Ikke bare gir den skade til fiendene, den gjør også at mine mine ledsagere får en aldri så liten bonus til det de gjør. Skal vi se da. Du kan nå angripe den, mens du skal få lov til å bruke trolldomsboken din til å påkalle litt lyn, som ser sånn ut. Og sånn pågår egentlig slåssinga, helt til det du slåss mot er dødt. Og hvis du er heldig, så får du da litt loot du kan ta med deg videre. For du kan da, her har du da inventory-skjermen. Her kan man, hvis man vil, også enchante våpen og sånt, gitt at man har det som skal til. Det har jeg ikke akkurat nå, men litt senere i spillet, hvor jeg er nå, etter cirka 11-12 timer, så har jeg endelig begynt å kunne gjøre litt enchanting. Skal vi se, her var det en dør. Skjer noe her inne, tro. Dette er kanskje dit jeg skal. New map discovered, Bright Hollow. Veldig mye å utforske her i dette spillet. Veldig mye å gå rundt og gjøre. Veldig mange mennesker å prate med. Med tab så kan jeg få andre liksom. Kan jeg få mange forskjellige interessante ting da, til å lyse opp, sånn at jeg vet hva det er jeg skal, hva det er jeg kan klikke på. Og da gjør jeg liksom det her da. Skal vi se, er det noe her å finne? Noe som helst? Ingenting, kanskje en kista der? Nei, ingenting. Da går vi ut igjen. Og det er, ja, hvis du har, som sagt, hvis du har spilt denne type spill før, så vet du jo gjerne litt hva du kommer til og hva du går til. Men jeg merker at jeg liker det veldig godt, altså. Det er litt som å få en fantasybok i spillform, men med litt grann, ja, litt ekstra da, litt mer interaktive elementer enn det det ellers ville vært. Fordi du får hele tiden lese om, altså du får hele tiden lære folks bakgrunnshistorier, du får vite hvor de kommer fra, du får masse informasjon om disse stedene, hvis du ønsker det. Det er en spillverden som føles veldig stor, synes jeg i hvert fall. Nå vet jeg ikke helt hva de venter på der, ja. Sånn, noen ganger så tar det litt tid før de liksom kommer ut av kampmodus. Nei vel, da prøver jeg å snakke med han. Og her har du da dette igjen klassiske systemet for dialog, hvor du da har forskjellige ting du kan gjøre. Og hvis lyden er litt lav, så er det fordi jeg har rett og slett dempet den, sånn at den ikke skal overdøve min stemme. Men jeg skal prøve å holde kjeft hver gang noen snakker. Og all sånn viktig dialog i spillet er voice acted, eller så har stemmeskuespill bak seg, som jeg synes er ganske stilig. Men det er ikke alltid det har det. Noen ganger.
Noen ganger så er det faktisk ikke stemmeskuespill. Og helt hva som bestemmer det, det er jeg ikke så sikker på. Men, oi, der var det enda en fin det. Flame Blight. Da blir det samme greie som sist da. Du skal få lov til å gjøre den. Du skal bare få drøye. Du, Aeloth, skal få lov til å kaste den, sånn at han får en iseffekt på seg, for det ser jeg for meg er lurt mot flammer. Så tror jeg ikke det skal veldig mye til for å nedkjempe. Nei da, absolutt ikke. Og da igjen mer loot. Som dere ser her, så er det to ting man må holde litt øye med. Dette røde feltet, det er endurance, mens da dette på siden her er helsemåleren. Endurance er noe du får tilbake etter hver slåsskamp, mens helsemåleren må du hvile for å kunne, fylle opp igjen. Og endurance er rett og slett bare, det er skaden din i kamp som blir tatt av damage reflection, rett og slett. Så med andre ord, all skade som ikke er åpne sår og slike ting da. Men det er rett og slett at, figurene dine blir mer slitne når de slåss mot noe. Og endurance er alltid lurt å ha med seg. Så for eksempel han prestekaren min har en sånn, et felt da, Holy Radiance, hvor han kan bringe alles endurance litt tilbake igjen hvis det trengs. Fordi hvis noen får null endurance, så blir de slått ut, og da kan de potensielt bli drept. Det skjedde med meg på et tidspunkt, at en av figurene mine ble slått ut av en fiende, og så drept rett etterpå mens jeg prøvde å flykte. Fordi jeg kunne ikke redde han, rett og slett. Og nå ser det kanskje ut som jeg taper. Neida, dette går fint. Jeg kunne ikke redde han. Han ble drept, og da bare var han borte for alltid. Nå ble Durance, min cleric, slått ut. Skal vi se om jeg kan få nedkjempet denne motstanderen her før han dør fullstendig. Men han holder seg fortsatt. Han har fortsatt nok liv, i det minste. Ja, der vant jeg kampen. Og da kommer Durance tilbake. Men som du ser, han har veldig, veldig, veldig lite liv. Og det er fordi han har lite liv, så stopper hans endurance der, rett og slett. Så da kan det være lurt å... Oi, sånn. Enda flere fiender. Da ser vi hvordan dette går. Du skal få lov til å gjøre det. Du skal få lov til å gjøre sånn. Så ser vi hva som skjer. Denne messingen dere hører i bakgrunnen er min chanter, godeste Kana, som i kamp begynner å synge disse sangene sine. Og etter at han har sunget tre av dem, tre strofer, så kan han begynne å kaste spells. Og det kommer faktisk veldig godt med etter hvert. Her har du da hans chance. Skal vi se, da ligger jeg til en der, sånn at han lettere kan. Skal vi se. Steward. Det var hit jeg skulle. Ja. As you come to the end of the Great Hall, you perceive an inviting warmth radiating from a round throne wrought out of marble, its masterful artistry out of place amidst the castle's more practical stonework. The veiled face of a woman is carved above the throne's backing, watching over the room with hollow eyes. At your approach, you feel the warmth fluctuate as though stirring, a voice rings out from the carving, permeating the fortress through stone and air. Another watcher in Cadnua, glowing very brightly indeed to these eyes. What strange happenstance. Her har du da, som nevnt, tre forskjellige ting du kan velge i dialogen. Jeg velger å være ærlig og si at nei, jeg er ute etter Mirwald. As am I. If you should happen to find him, I would be glad to know of it. Each day his absence brings new dust to my halls, new cracks to my stones. It's shameful is what it is. The Earl would never have let it come to this. You are free to search for him here. I will unbar the way. Det var veldig snilt. Skal vi se. You said these were your halls. Not as a land is its lords. More as a child is its mother's. This castle was my design, you see. The Earl appointed me to do it. I was getting on in years. I knew it would be my only chance to build something magnificent. Interessant.
When it was built, I couldn't bring myself to part from it. To go back to my lonely home. I begged the Earl to let me stay, to take care of it. It was all I wanted, and he granted it. Years later, when Barrett Sasha finally came calling, I begged the Earl to find a way to let me remain, and so he did. Og akkurat nå kan jeg jo da selvfølgelig velge alle disse her og spørre, for eksempel, ja, hvor Meyerwald? Fortell meg mer om han. Hvordan har det seg at du en snakkende trone? Men uten å avsløre for mye om spillet, så skal jeg velge å ikke gjøre det, og bare sier farvel. Many dangers lie in wait here. Så var det dette her med hvile, som jeg kanskje burde gjøre i og med at han, stakkars cleriken min, litt dårlig. Jeg kan ikke campe her inne. Da tar vi en tur ut, og så slår vi leir. Men før vi slår leir, skal jeg bare levele opp godeste. Skal vi se lore litt grann, mechanics, athletics, stealth, sånn. Og som du da ser, jo høyere disse skillsene jo mer poeng trenger du for å gå videre. Så på et eller annet tidspunkt så måtte jeg ha 10 poeng, og da må du helst samle opp mer og mer poeng etter hvert som du spiller videre. Skal vi se, Inspiring Radiance. Jeg tror jeg gjør den, for da kan jeg skade fiendene også. Sånn. Og her inne i inventoryet kan du også da modifisere kroppspanser og klær og alt mulig sånne ting. Jeg tror kanskje jeg skal gi han den der, for eksempel. Det var da en Amulet of Health, og da gir han litt mer endurance, for du så jo i sted. Han hadde en tendens til å gå litt kjapt ned i endurance, så derfor kunne det være greit å gi han litt ekstra. Men nå skal vi da ut og finne Meyerwald, som jeg... kanskje han her? Hvem vet? Funnet biblioteket. Her var det skygger i hvert fall. Og jeg innser nå at jeg glemte å hvile i sted. Glemte å slå leir. Skal vi se hvordan dette her går. Du skal få lov til å gjøre sånn. Så skal du få lov til å gjøre sånn. Og da gjør jeg bare sånn. Får dem til å angripe. Og det tok ikke lang tid. Kanskje jeg kan hvile her? Nei. Ikke mens jeg i combat. Så bare en kjapt swipe for å se om det noe jeg kan plukke opp her. Det det tydeligvis ikke, men jeg kan fortsatt ikke campe her inne. Da går vi tilbake, og så går vi helt ut igjen. Fordi jeg var sløv og glemte at jeg skulle hvile. Jeg skylder på at det vanskelig å prate om et spill mens man spiller spillet. Og da etter en allerede liten kjapp lur, så de tilbake igjen, og nå kan da han kaste alle sine spells på nytt. I hvert fall de fleste av dem. 4 level 1, 3 level 2. Samme her også. Da går vi inn og leter etter Meyerwald. Skal vi se. Da, i og med at han ikke var her nede, og jeg tviler på at han befinner seg her, men her var det en kiste hvor det ikke var noe som helst. Da tenker jeg vi kan gå ned her og se litt hva som skjer. Her kommer vi kanskje til, yes, en trapp. There's my little soldier. Been out playing soldier again, have we? Go wash up and come help me shuck these peas. Say nothing. Soldiers are important people. Og når som helst kan du da avbryte all dialogen hvis du ikke gidder å høre på det. Akkurat nå så hopper jeg over mye av det fordi spoilers og sånt. Og jeg vet at sikkert veldig mange har lyst til å oppleve dette her
helt, helt ferskt. Og det har jeg fullstendig forståelse for. Som du ser, her kommer det veldig mange fiender. Og da, kan jeg, da er det veldig greit å pause og bare tenke, ok, hva kan jeg gjøre nå? Jeg kan kaste disse flammene. Håpe på at de ikke treffer noen av mine allierte. Det så ut til å gå helt greit. Så får jeg han til å kaste litt lyn. Det trengte han absolutt ikke gjøre. Der var det enda en edderkopp. Jeg er egentlig ikke glad i edderkopper, men i dataspill går det som regel ganske greit. I hvert fall hvis jeg lett kan ta hånd om dem. Og nå ser dere at casteren min, som det står her, har sunget tre fraser i disse sangene sine. Da kan jeg få han til å gjøre slik. Nemlig påkalle tre skjeletter som slåss på mine vegne. Som jeg synes er ganske morsomt i hvert fall. Nå har han veldig lite endurance. Forhåpentligvis kan jeg få cleriken min til å fikse litt på dette. Det fikk han til. Og da ser du at litt av hans endurance gikk opp igjen. Jeg kan når som helst også da bruke hans spells til å gjøre nøyaktig det samme. Her er for eksempel en healing-sirkel som kan påkalle mer endurance. Og jeg tror kanskje jeg skal prøve å gjøre det nå. Sånn. Se om det... Det hjalp ikke, der ble han slått ut. Men... Fordi edderkoppen der ble slått ut, så gikk det greit. Og jeg skal innrømme at jeg nå spiller på den... Takk. Jeg spiller på den enkleste vanskelighetsgraden, litt fordi det gjør det lettere å vise fram ting, og da slipper jeg å mikrostyre så alt for mye, men på høyere vanskelighetsgrader så kreves det litt mer sånn følelse for hvordan kampsystemet fungerer, og... du skal helst ikke gjøre spesielt mange feil. Men jeg har merket det lille jeg har spilt det på den enkleste modusen før dette her, så er det utfordrende nok til at du kan slite litt med det, i hvert fall sånn til å begynne med da, når du liksom først prøver å finne fotfeste, holdt jeg på å si. Egentlig så er det litt mer jeg hadde lyst til å vise dere, men på dette tidspunktet så får jeg ikke lov til å filme mer eller ta opp mer av spillet. Så dere som ser dette her må egentlig bare smøre dere med litt tålmodighet frem til torsdag når spillet kommer ut. Så høres vi til neste gang.